Alle som er glad i kreative prosesser, som begynner med skriving og som skal realiseres i en filmfortelling, de kan søke på manus. Alle gode fortellinger begynner med et godt manus, en god idé, sterke karakterer og en god fortelling. Vi er jo plassert midt i mediebransjen på Media City Bergen, så vi er der det skjer. Jeg har alltid likt å skrive historier, og helt siden barneskolen faktisk. Og nå når jeg så at denne mastergraden var kommet, da var det verdt å satse, synes jeg. Vi deler veldig mye av ideene med hverandre, samtidig som vi deler den med gjesteforelesere, som blant annet Odd Magnus Williamson og flere andre som er etablerte i TV-seriebransjen. Jeg anbefaler alle som er veldig glad i å skrive og har lyst til å utvikle ferdighetene sine til å søke manusutvikling. Det trengs serieskapere. Så enkelt er det.